og velkommen til Fotballrådet, Norges minste, men Kristoffer, beste podcast. Velkommen til det. Vi jakter jo flere lyttere, større nedslagsfelt, og begge styrer Instagram-kontoen vår. Du har valgt en litt utradisjonell taktikk der. Du har begynt å følge random kjendiser, du. Astrid S, ja. Herman Flesvig. Funker det? Nei, dårlig respons også på det sosiale mediegrepet. Jeg gikk ut ganske bredt på forskjellige typer i håp om å få en, kanskje en follow tilbake og noen som beit på Agne, men vi sliter enda med det. Tikk jo en ny follower i uka, kanskje, og relativt sett ganske fornøyd med det. Vi er mer stabile enn Viking. Ja, absolutt, absolutt. Vi synker jo i followers på hver uke nå, så vi må snu den trenden. Bra, hyggelig at du er med oss. Velkommen til deg, Kjetil Rekdal. Du var aktiv på Twitter i en periode. Nå er det litt mer sånn sjeldent. Og når du først er der, så går det gale. Ja, det var litt Formel 1 i fjor da, sånn sett. Og så nå inn fotball litt med Liverpool og Manchester United-fansupporter. Så jeg har ikke tid til det, for å si det helt til. Men jeg blir jo bombardert selv da. Det blir jo. Det er jo hyggelig. Både og. Både og, ja. Ok. Erling Mo, velkommen nå til det. Din Twitter-konto, det er for spesielt interesserte. Det er det, altså. Der kommer det ikke mye, så lærte av en Kjetil. Har ikke tid, ja. De har travle dager, det er bra. Velkommen skal dere i hvert fall være. Veldig hyggelig at de er med. Vi hopper bare rett i det. Aller først tar vi bare en kjapp tur innom ukens store snakkeste, Rosenborg med æresvakt eller ikke for Molde. Det blir det ikke. Bare helt kort, Kjetil. Hvorfor ble det sånn? Nei, si det. Det er sikkert mange faktorer som blandes inn i en sånn avgjørelse. Først og fremst så er det jo det er ingen tradisjon for det. Så da mener jeg at opp til hver enkelt klubb om man skal gjøre det. Hadde det vært en tradisjon og bestemt på forhånd, så hadde det sikkert ikke vært noen diskusjon rundt det heller. Men nå ble det en gang sånn. Så kan vi diskutere oss i både den ene og andre retningen om det er riktig eller ikke riktig. For min del så er fotballkampen så viktigst. Den begynner klokka 7. Og så har vi også noe poengtert til gratulert Molde. Jeg gjorde i alle fall med en gang den kampen var ferdig på Åråsen på Twitter-melding, enn de få på siste halvåret. Full respekt og anerkjennelse og gratulasjoner til Molde. De har vært suverent best, så det er ikke noe sårt som ligger i det. Det er nok sikkert noe utenforliggende som gjør at vi vil helst konsentrere oss på kampen. Du, Erling, hadde du suttet tilbake og koset deg med motbøren de har fått på Lerkendal, eller hvordan har du lest bildet? Nei, det var det. Ja, har vel koset meg litt. Det må jeg innrømme. Altså, har vel ikke dette her vært noe sak hvis ikke ledelsen i Rosenborg håndterte det på en meget klønete måte med den pressemeldingen da. Ellers hadde det vel ikke vært en stor sak. Hvordan har du lest det her bildet, Kristoffer, fra utsida? Nei, det er jo klart, det her blir jo en større sak fordi at det er nettopp de klubbene som skal møtes på søndagen som møtes. Altså, om Molde hadde rest veldig mange andre plasser, så hadde det ikke vært blest opp i de proporsjonene som det har blitt. Og det som Kjetil sier, det er argumenter begge veiene, og så tror jeg det man må lære av situasjonen er at kanskje NFF da må ta et lite standpunkt om hvordan man vil ha det i fremtiden, for det blir litt klønet om det skal være opp til hver enkelt i en vurderingssak. Vi skal jo ha Molde hjemme neste helg, og vi har jo ikke snakket noe om det innen det enda, men det blir vel en noe klubben må ta stilling til her om hvordan vi løser. Hvordan er du, Kjetil, på sånt? Bryr du deg om utenom sportslig støy, eller? Nei, egentlig ikke, for det er energitappende. Vi må huske på en ting, og det skal være litt kok og litt rivalitet i fotball, og det har jo vært etterlyst i lang tid, at da klubber som møtes ikke nødvendigvis er enige om alt, og håndhilse og smile og gi hverandre en klem hver eneste gang. Da mister vi litt av den dramatikken og den interessen som ligger rundt fotball, og nå er det litt på oppadgående i Eliteserien. Nå vet jeg ikke hvordan tilskuertallet har vært i Molde, men
Nå ligger jo an til å bli et bra besatt kamp, fordi at Rosenborg og Molde skal møte. Så det er jo sånn vi vil ha det i utgangspunktet. Det skal koke litt. Og så får vi finne ut retningslinjen for hvordan ting skal hedres, hvordan ting skal bestemmes, og så videre. Så det er klare linjer der, i stedet for at det blir litt en gang sånn og litt en gang sånn. Og igjen, jeg får ikke sagt mer flere ganger, at for oss er kampen utrolig viktig, for vi trenger poeng for å minimum bli liggende på tredjeplassen, forhåpentligvis kanskje klatrer en plass da. Vi har jo en Bodø-Glimt til neste helg. Så vi har ekstremt fokus på det sportslige. Det er utrolig viktig for oss, og da får vi bare tåle at det koker litt på andre ting. Tror du, Erling, til slutt at det her påvirker det sportslige, eller er det kun på tribuner og oppkjøringer som blir påvirket av det? Nei, det tror jeg er kun på tribuner, og at det blir litt blest rundt kampen. Jeg tror hverken vi eller Rosenborg, trenere og spillere, lar oss påvirker dette. Det er ingen stor sak for hverken oss eller Rosenborg i utgangspunktet. Så det er en sak som blir blest opp når vi uttaler oss litt, og det elsker jo dere. Så vi får gi dere den der, og så tror jeg nok helt sikkert at vi begge klarer å ha fokus på kampen på søndag. Bare i forlengelse av det kjapt, Kristoffer, for det noen annen som har opptatt supporteren i Trondheim siste døgnet, det Ole Sæter. Han har gått fra å være deres kjernens største favoritt til å det siste døgnet har blitt nedlesset i hat, egentlig, etter at han skiftet til Jim Solbakkens agent. Hvordan har du sett det fra utsida? Nei, det har jo vært en voldsom greie, spesielt på Twitter og sånne, der det gjerne blir... Det er litt forsterket, da. Det er dem som er på Twitter, de roper jo voldsomt høyt til tider. Så det er jo litt som det blir rundt spillere, at det forventes jo ofte da, fra dem som følger klubben sin i tynt og tykt, at du alltid viser den samme lojaliteten tilbake, og du skulle ha omtrent da, i deres øyne, skulle ha ringt dem først og hørt dem med dem først, hvordan vei du skal gå og hva du skal velge, og i det tilfellet her så har jo Ole gått i en retning som de ikke er fornøyd med, men til syvende og sist så har jo han, jeg synes at han uttaler seg selv ok om at han velger den beste løsningen for han, samtidig som han ikke med det valget ikke lukker døra til at han forlenger med Rosenborg. Så nei, fotball er følelser, og lokal tilhørighet gjør det enda sterkere med Rosenborg, som har vært med å få Ole opp og frem igjen, da, som en lokal spisshelt som ikke har vært der på veldig mange år, og da kjenner jo dem på at de kanskje skulle ha fått i sin verden enda mer tilbake igjen, men det er jo Ole er jo fin, han, vet du, han er jo ut der og tweeter litt og fyrer opp, og han kan jo få det litt selv, samtidig som han har jo blitt et ynda objekt både for supporter og media, så Det er vel sånn det å være en del av en såpass stor klubb. Spent på mottakelsen han får, Kjetil, av egne fans? Ja, det kan jeg godt si. Jeg håper nå at de besinner seg, og at det er en... Jeg skjønner skuffelsen og frustrasjonen og alt det der, men sånn, dette er jo ikke første gangen det har kokt i fotball. Og at følelsene går litt løpsk innimellom, at det blir kanskje litt over grensa. Det er et yrke som du har. For min del så er det viktigste hva Ole gjør på treningsfeltet og på banen. Hva han sier, så selvfølgelig så er det jo en viss folkeskikk og en viss fornuft ut av meldingen han har prøvd. Han oppfører seg av og til som en kangaroo i mine felt da. Så, men Ole er Ole, altså, det er en grunn til at han har vært god også. Vi må ikke glemme det. Oppi alt dette her, altså hvis du skulle lagt bånd på den, og det får du ikke lov til, det får du ikke lov til, det kan du ikke gjøre, det kan du ikke gjøre, så hadde ikke han stått med 14 mål, så, men det er viktig å finne en balanse, og så en god tillit mellom spillere og trenere også er viktig. Jeg tror Ole er veldig trygg på treneren sine, og vi er jo så langt det kan gå da, å være trygg på han da, så trapper han litt i det minefeltet av og til, men det er en grunn til at den er god, og det må vi huske på. Da prater vi litt fag, og litt
taktikk, fordi både Molde og Rosenborg spiller jo nå i 3-5-2. Det er en formasjon som har blitt populær. Mange lag har tatt den til seg. Mange har hatt suksess med den. Og så betyr jo ikke det at man har gjort om på alle spillprinsipp og sånt fra tidligere, men det er i hvert fall nye rammer. Og i Molde, Erling, så har jo dere vunnet seriegull med 3-4 forskjellige formasjoner de siste 10 årene. Nå er det 3-5-2. Hva er den største gevinsten for dere med å ha en ny formasjon å legge om? Nei, utgangspunktet var at vi evaluerte fjoråretsesongen, og vi så vel det at vi de to siste årene spesielt har sluppet inn alt for mange baklengsmål. Og da ser du jo på måten vi har spilt, og hva slags spillere har vi til rådighet. Hva kan vi gjøre av grep for å minske det antallet? Kommer i hvert fall ned på 20-tallet i baklengs, for det må du hvis du skal vinne, så må du ligge på 20-tallet. Og da er det jo det å sette seg ned og fundere, da. Hvilke grep skal vi ta for å komme dit? Og da følte vi det at vi, med det materialet vi hadde, så følte vi det at vi kom til å bli tryggere, mer stabil i å ha en treer bak, for vi var jo innom 3-4-3 også i en startfase der. Så det var vel utgangspunktet, og når den da tar det som utgangspunkt, så må den jo søke å ha med seg så mange av de prinsipper som har fungert i en annen formasjon, for at det vil jo påvirke når du tar de grepene for å rette opp i noe av det defensive, så vil det jo få innvirkning på det offensive, så det er jo det som er en vanskelig balansegang, synes jeg, for det var jo ikke sånn at vi hadde vært pisse dårlig så året før heller, men den balansegangen, når du da begynner å forandre, så må du ha en plan både defensivt og offensivt, da, sånn at det er en sammenheng i det. Er det den balansegangen dere, Kjetil, fortsatt ikke helt har fått til? Dere er jo offensivt slagkraftig og kan score mot hvem som helst flere mål, men det renner jo litt for mye inn bakover. Ja, spesielt borte da. Vi har målforskjell 26-25 på bortebane, så det er hjemme så har vi vært 10 baklengs på 13 kamper, så det er absolutt godkjent. Så, men det blir jo litt, jeg tenker jo litt på HamKam i fjor, så holdt nullen i 15 kamper. Altså fotballen består av 50% forsvar og 50% angrep i utgangspunktet. Det er ingen andre ting, enten så er det forsvar, så er det angrep, og så er det hvordan du utfører det. Og så er det jo spillemateriellet selvfølgelig ganske avgjørende, men prinsippene dine, hvordan du ønsker å spille, er jo helt avgjørende. Hvordan du forsvarer det, hvordan du angriper. Det lønner seg mye folk i angrep ut skal score mål, og det lønner seg å ha nok folk bak ballen, uansett om du presser høyt eller lavt når du skal forsvare det. Det gjør at det blir vanskelig for motstanderen å skape noe på det, og så må du få dette henge sammen da. Så vi er nok ikke kommet like langt som Molde i det forsvarsmessige, men det offensive er vel omtrent det samme, tenker jeg. Molde har vært 2 mål mer enn oss, de var 61, vi er 59, så der er vi på høyde med dem, men de har vært bedre enn oss i å holde nullen. Ja, nå har de vært 3 bortekamper på rad med 1-0-seier i Tromsø. Der spilte vi en jojo-kamp, tapte 4-3. I Haugesund var litt sånn for oss, så tapte vi 2-1, der vant Molde 1-0. På Åråsen vinner Molde 1-0, der tapte vi 3-1. Så du kan, for oss er det ganske enkelt å plukke ut scenarier som gjør at vi er bak Molde da, så langt. Men det er mulig å rette på det, så kanskje klarer vi å få disse tingene på plass gjennom vinteren og kommer til en ny sesong med en enda større stabilitet i spillet vårt. Kan du si noe konkret om hva dere ser på forsvarsmessig som dere må bli bedre på, som gjør at dere, på bortebane spesielt da, slipper inn for mye? Ja, det er hvordan du slipper inn mål. Hvor kommer målet fra, og hva er tilløpet til målet du slipper inn? Er det strukturelle feil? Er det personlige feil? Er det presshøyde som er feil? Er det kontringer, er det dødballer, egentlig litt av alt da. Så vi har jo prøvd å spille åpent i alle kampene da, på bortbane, for at vi har utgangspunktet at vi går for å vinne kampen,
Og så når, da, når, når det blir en jojo-kamp, så jo risikoen stor for at motstanderen kan like gjerne score som oss. Og så har det vært litt sånn at vi har snudd en del håpløse tilfeller på bortebane. Og vi lå under 2-0 i Tromsø, snur det til 3-2 på et kvarter, enda opp med tape. Vi ligger under 3-1 i Kristiansund, det kunne vært 4. Og snur det til 4-3 og enda opp med spill uavgjort. I Sandefjord var det under et par minutter. I Skien så hadde vi trøbbel, i Sarpsborg hadde vi trøbbel. På Hamar ble vi skubba bakover i nesten 90 minutter. På Åråsen startet vi bra, så har vi 20 minutter der det totalt galskap, og enda opp med å ligge under 2-1. I Stavanger klart bedre enn Viking i første omgang, mistet taket på kampen i andre omgang. Så du har tydelige tendenser som i utgangspunktet da, skal være mulig å gjøre noe med, og så er det jo jobben på feltet som blir avgjørende når du skal inn i en ny sesong da. Dere, Kristoffer, er jo 4-3-3-klubb, sånn i utgangspunktet i hvert fall vært. Dere har prøvd trebackslinje dere i år, og hvordan har det gått? Dere har vært vanskelig eller utfordrende med det? Altså, vi har jo vi startet å veksle litt i starten utifra hvem vi møtte. Spesielt så ønsket vi å møte Bode i en fembackslinje i starten her, for at det var vel Kjetil som visste hele fotball-Norge hvordan man kunne reise opp dit og stenge igjen lavt, men også måten at det var litt lettere å presse dem høyt i en litt mer sånn tydelig mann-mann, der de ikke får dratt deg i sideveis og så spilt gjennom deg etterpå. Nå smilte han Kjetil lurt. Smilte han Kjetil veldig lurt. Ja, og så får vi også det Molde der vi... Ja, vi lå jo under 3-0 og snudde til 4-3, så var det litt mer sånn tilfeldighet. Spesielt nok da, så følte vi at vi åpnet kampen bra. Planen der var at tre bak skulle gi oss en mulighet å kontrollere kampen mer med ballen i Molde enn det vi vikinger har fått det tidligere. Da. Så ligger vi under 3-0 og føler at vi har vært med i kampen, og så snur vi det. Men etter det så vekslet mer den 3-5-2 til oss, da, hovedutfordringen er at det har blitt en defensiv formasjon der vi inn i Europacup-kampene har brukt det på en fin måte til å få med oss resultatet på bortebane, men blitt mer enn 5-3-2 og slitt mer med dynamikken og komme oss spesielt da, fra lavt og høyere opp i banen. Og ikke minst det der skjer en veldig stor forskjell på oss i 3-5-2 for å være ærlig, og for eksempel Molde. Da. Vi har ikke vært dyktige nok til å få wingbackene høyt nok til ha en gjennombrudskraft faktisk på siste tredjedelen og være med og skape sjanser. Vi blir ofte på en måte spillende utbredt som en blir stående som en passningsspiller i stedet for en gjennombrudskant da. Så der har vi slitt i en veksling og nå kunne jeg ha satt her i flere timer og snakket om vår sesong for den har jo vært veldig spesielt, men vi prøver jo i hvert fall å analysere da, hvordan vi uavhengig av formasjon kan få fram prinsippene i spillestilen vår på best mulig måte. Og der synes jeg er litt interessant å snakke om Molde og se på Molde, fordi at hvis jeg tenker tilbake og spilt mot Molde, og før kampene der, så tenkte jeg alltid på gutta, bekkene deres kommer skyhøyt, de stender inn kantene, og de bekkene deres kommer på løp inn i boksen på bakre stolpe, og er gjennombrudsspillerne deres. Og det er vanskeligheten å håndtere det, spesielt når du gjerne spilt i en 4-5-1 som var vanlig, og du endte opp med 6 bak, for du måtte følge dem, for du klarte ikke å henge med på så mange de sendte fremover i banen. Der føler jeg når jeg ser Molde at jeg ser mye av det samme, for at de har jo veldig mye målgivende bidrag, enten direkte scoring, assist, eller at de er avgjørende i angrepet fra wingbackene sine, som en offensiv kraft. Og så har de funnet seg den fordelen der jeg så kanskje en svakhet til Molde i balansespillet, der de kanskje tidligere sto med bare 2, og så, det var utgangspunktet 2-2 da, men han ene sentralen var kanskje litt givet og vært med det, så ble det bare 2-1. Nå har de 3 bak pluss mannsverk som har mer kontroll da, på å kalle det defensive awareness, det som foregår rundt seg, som sørger for at Molde ikke blir like lett tatt i ubalanse når de sender opp såpass mye folk i tillegg til den der defensive strukturen når de faller ned på egen halvdel. Ta livet med ro og skutt og si for de eksploderer i kontringsfasen. Så der synes jeg jo mange snakker om informasjonsendringer til Molde er veldig imponerende. Jeg synes at det som er mest imponerende er hvordan de har gjenskapt sin filosofi, men tviket det litt til sin fordel bare med små justeringer, da, for at jeg kjenner igjen et Molde-lag når jeg ser det, selv om jeg spoler tilbake til
2017-2018, eller hva det skal være. Mm. Hva slags styrke er det 3-5-2 gir dere, Erling, som gjør at dere er bedre i år enn hva dere har vært før? Bare å høre på det Kristoffer sier her, så han har utrolig mye rett i den siden. Altså det er jo det å angripe med balanse, det er noe av det viktigste. Det gjør at du har anledning til å vinne igjen ballen høyt i banen. Det å ikke bli tatt i ubalanse. Når vi gikk gjennom fjoråret, så var det to faktorer som sto klart foran oss. Det var vi var skikkelig dårlige i etablert forsvar. Der slapp vi inn alt for mye mål. Og så var det overgangene. Og det en trebekslinje har gitt oss, det er langt større balanse i vårt offensive spill. Så det har jo, jeg tror nå har vi 6 kamper på rappen, tror jeg, hvor vi har holdt nullen. Og det tror ikke jeg har skjedd før i Moldes historie. Så liksom, der vi i fjor da, var nødt til å score 2-3 mål for å vinne fotballkampen, så holdt det noe med 1. Og det er en stor forskjell, i hvert fall når du spiller på bortebane, det å kunne dra hjem de tøffe tette med å score 1 mål i stedet for å måtte score 2-3. Da. Sånn som en Kjetil kanskje har vært ute for i år, at det kommer litt for lett imot, og så må du beise på, og når du gjør det, så er det av og til lett å bli tatt i ubalanse også. Det er lett å bli litt for ivrig. Holder du nullen, så er det lettere å ligge og vente på de feilene som kommer fra motstander nå, i stedet for å risikere for mye. Det har jo med noen få unntak, Kjetil, vært veldig tydelig 4-3 på Lerkendal. Var det lett for dere å selge inn 3-5-2 til gruppa? Og det var på en måte ja fra start av, eller hadde det vært en dialog eller en, ja, vet ikke hvor du bruker det? Nei, altså det viktigste her oppe, ja, det er nok et 4-3-3-land. Men det viktigste her oppe er jo tankegodset til Arve etter Nils Arne. Det skal spilles offensivt, det skal spilles fremover, du skal ha med mye folk, det skal skåres mål. Og når du har skåret 1, så skal du prøve å skåre det andre, og når du har skåret 2, så skal du prøve å skåre det tredje. Men det er klart, vi sleit jo veldig med den overgangen. Nå var jo ikke Rosenborg noe fyrverkeri, hverken i fjor eller året før. Og hjemmestyrken, den har vi på en måte fått på plass igjen. Vi har 11 seier og 2 har gjort det, så Lerkendal har blitt et fort igjen, og det var et stort pluss da. Men jeg hører jo på Erling når han prater, liksom. Vi satt jo med, hvis vi går 1 år tilbake med HamKam, så satt vi med samme følelsen vi jo, at motstanderen kommer ikke til å score på oss. Vi har full kontroll, og blir vi presset, så går det, vi rider av, vi kommer til å vinne kampen. Så når du kommer inn, du får ting på plass, og det sitter på millimeteren i strukturen din, og du vet at du har såpass mye styrke i laget at du alltid skårer mål. Så blir det ikke noe stress der. Men det er klart at hvis du må score 2-3 mål for å vinne hver gang, da kan du få like jojo-kamper som vi har vært borte i år. Der vi i utgangspunktet går på banen for å ha kontroll på det, uavhengig av formasjon. Og så blir det ikke sånn, og så blir det et evig jag. Og da er du sårbar når du havner i sånne situasjoner. Altså. Men det stillere her oppe nå, rundt 4-3-3 enn det var når vi startet. For det er klart, når vi tapte for Raufoss, og vi tapte for Ranheim, og var stinne av trening, og ustrukturerte, og hang ikke sammen i hele tatt, så var det mye prat om det. Men det er ikke så enkelt at det bare å sette opp et lag i 4-3-3, og så funker alt heller. Rosenborg har spilt mye 4-3-3 de siste årene, og det har vært ganske tannløst. Nå har vi mye folk inne i motstanderen 16 meter når vi angriper. Det er tross alt en styrke. Kontra det å ha 1 eller kanskje 2 der, så har vi 5-6. Så vi har et bra skyts og arsenal i det offensive. Så er det å finne, spesielt i bortekampene for oss, da, balansen i å slutte å slippe inn 2, 3 og 4 mål. Men var det fordi at dere hadde så god suksess i HamKam, du ville ta med det her til Rosenborg, eller så du han stallen til Rosenborg og tenkte at det her passer her også?
Vi hadde lyst til å prøve det da, for det at det, du, fotballens historikk er jo sånn at ting endrer seg. Det går noe litt sånn i bølgedalen nå. Både jeg og Geir hadde tro på at vi skulle gjøre Rosenborg til et betraktelig bedre lag i en 3-4-3 eller en 3-5-2-formasjon. Utfordringen vår var at vi begynte i januar, vi hadde ingen midtstopper i troppen. Så vi hadde tenkt å spille med tre bak, så vi måtte omskolere Markus Henriksen. Vi måtte hente inn noen for å ha... Sam Rogers kom vel i februar, og Renzo kom vel i februar, så vi var på etterskudd med den trioen jeg eventuelt skulle spille bak da. Og så blir det jo litt annerledes med en, eller 3-4-3 og en 4-3-3, altså litt store likheter jo i det, men det, når du spiller 3-5-2 da, så har du jo tre midtbanespillere som i utgangspunktet spiller nesten på samme måten som i 4-3-3. Så vi har liksom flyttet litt på en brikka når vi nærmer oss seriestart, og når vi kom til Bodø så skjønte vi at vi skulle ha noen sjans mot Bodø-Glimt, så måtte vi endre litt på de tingene, og da satt det plutselig på plass, og det ga jo en boost til laget. Men vi har jo hanglet i mange bortekamper i ettertid også, og, men det er spennende å holde på med det, fordi at hvis du ser på målsnittet på spissene våre, så bøtta vi inn mål. Ole Sæter har 14 mål på 16-17 kamper, Vekke har 8 på 11, Tengstedt har 12 på 10, og han Ingasson har 2 på 3. Så vi får satt gode spissene våre i gode posisjoner, og da har du lett for å score mål. Og det er tross alt det viktigste i fotball, å score mer enn motstanderen. For dere, Erling, hvis du skal på en måte plukke litt fra hverandre, hva er det du vil, eller skal tweake enda litt mer på? Hva er det dere savner eller mangler? Jeg synes vi har kommet langt i forhold til å få satt den grunnmuren du trenger. Men så ser jeg jo det at vi har store forbedringspotensialer i det høye presset, spillet på siste tredjedel, til dels frispillingen bakfra. Så vi har jo ikke holdt på så lenge med det, akkurat i 3-5-2-formasjon. Så det er mye vi har av forbedringspotensialer. Og så synes vi det er kjempespennende i den formasjonen. Altså, det spørs jo hva typer du har også. Kristoffer er inne på det. Det kan jo fort bli en defensiv formasjon når du ikke får med deg wingbacka. Du kan tvike det oppe med hva slags spisser har du. Spiller vi for eksempel med en Ola Magnus, eller spiller vi med en Fofana Ola sammen? Altså, det vil jo påvirke hvordan vi legger opp vårt spill. Så mange forbedringspunkter er det i det for oss, og så synes jeg det er spennende i forhold til en stallsammensetning også da. Hva ser du? Hva mangler du nå i forhold til det å kunne forandre et kampbilde underveis, forandre fra start av noen ganger, og da er det jo typer inn i det til å løse det på forskjellige måter da. Det synes jeg er spennende i den formasjonen. Hvordan bruker du midtbanespillerne dine? Altså, du kan spille med to sittende. Du kan ha en tier oppi der som henger bakom spissene dine. Så det er mange måter å gjøre det på. Vil du se til at Akademi Yngres i Rosenborg skal kopiere dere? Både ja og nei. Jeg tror jo det, altså sånn som fotballen har utviklet, så må du må være en superatlet hvis du skal helt til topps. Og så må du beherske flere roller. Du må ha defensive styrker og offensive styrker. Jeg tror det er slutt på den tiden at du har bare en, at hvis du spiller en firer bak, at du har en midtstopper som bare brukes der en skunna. Altså, forsvarsspillerne er første angriperne dine, og angrepsleder ditt er første forsvarsspillerne dine. Så du er nødt til å ha alle til å være med på begge deler, så har du ikke sjans på toppnivå i dagens fotball. Så jeg er mest opptatt på at du utvikler ferdigheten dine, og så får du sette deg inn i et system når du blir gammel på en måte. Og derfor så sier jeg, det er litt sånn at fotball er dynamisk. Hva skjer når det kommer et nytt regime? Skal han tilbake til det gamle?
och så vidare och så vidare. Jag har inte tro på liksom att tvinga folk in I något som helst. Jag har ju spelat med flexibla formationer genom hela min tränarkarriär på bakgrund av spelartruppen du har då. Och det tror jag det gör att du har ett bredare spektrum att komma med. I Skien så blir vi rundspilt I 3-5-2. Vi lägger om till 3-4-3 I paus och snur kampen fullständigt på huvudet. Och det är för att vi håller på lite med bägge delar att du har en stark plan A men du har också en stark plan B. Och det och du ska bruka all tid på att prova få plan A att fungera och inte fungera så är kampen färdig. Så då kommer du inte gå vidare. Så ett brett spektrum av styrka I alla fall tankegången min då och inte tvinga spelare att du ska spela sån och sån en viss frihet må du ha där för att kreativiteten den utvecklar man och pröva. Inte bli tvunget eller tvingat till något. Des légumes, des légumes, des légumes, cher, le secret de la longévité. Des légumes, des légumes, des légumes. Des légumes, des légumes, des légumes. Kristoffer, du har som alltid noe på hjertet. Ja da, det vet du godt, så siden vi har to trenere her, skal jeg fortelle litt, en liten historie om, som forteller hvor vanskelig det da, å tilfredsstille den gjennomsnittlige supporter og få folk fornøyd. For at da jeg spilte I Ranheim, så var jeg bortekamp mot Hødd, og ifølge Mikke Karlsen så var jo jeg alltid suspendert borte mot Hødd, men jeg var suspendert borte mot Hødd da, faktisk. Og... Jeg fær da, det klubbhusvisning av bortekamp, så jeg fær på klubbhuset, den her skal jeg se sammen med supporterne, tenker jeg. Det blir trivsel. Og så starter vi kampen så der da, så stemningen jo til å ta og føle på inn I det rommet, og så det der med at folk aldri fornøyd, uansett hvordan du spiller, så lenge du vinner. For etter et kvarter 20 minutter, så triller vi fint og flott bak I bakre fire, så sitter de trønderne ute, jeg må spille fremover! Få noe barn fremover, nå jeg I gang igjen, kryss og tvers. Og så går det kanskje 10 minutter. Så det en I bakre fire, upresa, han ruller barn ut på høyrefoten sin og klasker en fremover. Og da kommer det fra omtrent samme person. Nei, steike, nå I gang igjen, pol til pol, pol til pol, ingen plan. Så det liksom, de sitter der og snur kappa etter vinen. Og det handler til syvende og sist om at hvis du klarer å finne en måte som dine 11 spillere samhandler godt på, og vinner fotballkampen, så folk fornøyd. Og så å vinne fotballkampen innebærer jo at du skårer mer I motstanderen, så det baller jo gjerne på seg. Mm. Vi har noen minutter igjen, og dem skal vi bruke på lytterspørsmål. Vi har vært så vidt innom det, men han Kristoffer Watzhaug har sendt inn til oss. Han lurer på hvis dere greier kanskje å peke på en konkret ting hver her, da. Hva mener dere de neste viktige grepene å ta for å ta ytterligere steg med lagene både I nasjonalt og internasjonalt, hva det som den ene tingen hvis man skal plukke ut noe Kjetil, det liksom det viktigste for dere nå? Ja, det jo ferdigheter selvfølgelig og når jeg snakker om ferdigheter så det ganske stort spekter I det det fysisk kapasitet det tempo det intensitet, det passningssikkerhet, det avslutningsferdigheter, en mot en ferdigheter. Du kan lage et ganske stort, bredt spekter av kriterier som må trigges for at vi skal ta steg. Det ikke bare å si at vi skal trene med hver. Vi må trene riktig også, og utvikle ferdigheter som kreves på topp internasjonalt nivå og prøve å nærme oss det. Hva tenker du, Erling, det aller viktigste for dere? Ta noe av nei da. Timing. Timing, sier jeg da. Både I det defensive og offensive spillet. Altså det å lære hverandre å gjenkjenne sånn at du får den rette timingen, og når den rette timingen der, så går første mann, og så kommer andre mann, så kommer tredje mann. Får vi til å bli veldig dyktig der, så vil vi nok ta enda flere steg. Både defensivt og offensivt. Bra. Benjamin, vår trofaste lytter, lurer på en ting, eller det to del spørsmål her. Hvilken plass hadde et mostyrt Rosenborg kommet på? Første. Hvor bra I Europa hadde et Rekdal-styrt Molde gjort det? Jeg tippet at jeg hadde vunnet Europa-ligen.
Det er bra med selvtillit. Han Egil spør, ser dere pengebruk og prisnivå i den forrige overgangsvindu som en ny normal i Eliteserien, eller var det et spesielt vindu, Kjetil? Så lenge det penger i omløp så, og penger på bok, så vil det nok være høye priser for dem som har noe å betale med. Blir kassa tynnere, så vil priserne gå ned. Men tror du at det blir like mye penger i omløp fremover som det var sist? Nei, det tror jeg faktisk ikke at en norsk klubb skal kjøpe en spiller fra utlandet på 40 millioner hvis det stemmer. Da hadde Bodø Glimt betalt det for Patrick Berg, eller over 40, over 30 for han dansken, så jeg tror ikke at det vil være vanlig, nei. Hva tror du, det vinduet vi har hatt nå, blir det likens i tida som kommer? Jeg håper ikke det, men jeg tror nok det at vi kommer til å oppleve noen vinduer til som det som var. Og det jeg redd for er at pengene går utenlands, at de ikke blir spredt rundt i fotball-Norge. Det er jeg bekymret over, for sånn som det har vært for vår sin del, så vi strekt strikken i det forrige, selv om ikke vi handlet mer enn en, så strekte vi strikken da i forhold til pris, og det er nok, tror ikke vi kommer til å gjøre så veldig mange ganger til. Så utifra sånn som det har vært, så har vi jo tatt følgende av det, og vi har jo utvidet horisonten vår i forhold til spillelogistikken, og det kommer vi til å fortsette med også. Og det er trist hvis det ender opp sånn, for jeg ønsker at vi fortsatt skal handle i Norge, sånn at pengene blir her. Men vi får se. Jeg håper i hvert fall at det normaliserer seg, for det er ikke et løp vi heller kan være med på i forhold til den prisen som var på den vi forhørte oss om i forrige vindu. Ok, på sparket her fra Eivind, største talentet dere har trent hver av dere? For meg er Tobias Gran. Vålerenga. 2002 eller 2002-2003. Teknikeren? Ja. Han måtte ha to baller på treninga, men enda han og enda resten. Men han er et fabelaktig talent. Du, Erling? Jeg må nok si Magnus der, altså. Må det. Audun spør, er det innenfor med fotballtrenere som går i fotballsko på kampdag? Den kan du få svare på, Erling. Det er innenfor. Det er innenfor, ja. Er du en av dem? Jeg gjør det ikke selv, men det er innenfor det. Da er han ivrig. Da er han med. Så det er innenfor. Du, Kjetil, Audun fortsatt. Jeg så Molins ta seg en snus før han ble byttet inn mot Haugesund. Hvor vanlig... Ja, Audun mener det i hvert fall det da. Hvor vanlig er det med eliteseriespillere som spiller med snus? Ja, det tror jeg er ekstremt uvanlig. Men det kan godt hende at det forekommer. Nå, jeg ser noe bare på spillere mine, og der er det ingen som gjør det. Har du opplevd det med noen lagkamerater, eller sett, eller... Nei, jeg kan ikke komme på det. Det finnes dem som snuser, ja, men det er ikke, jeg følte at det var mer vanlig før, faktisk. Ja. Frode spør, det kan du få, Erling, hvordan hadde Kjetil og Erling fungert som trenerduo? Jo, det klarte bra. Det kunne ha blitt dynamitt, det. Hadde det vært en delt trenerløsning, Kjetil, eller hvordan hadde hierarkiet vært? Det spørs hva settingen er det, men Erling er en oppegående kar, så jeg tror jeg hadde klart det fint, ja. Dere er det er fredspiper her, ja. Jeg ser ikke for meg at det der kunne gått i det hele tatt. Okay. Jeg er vant med Geir Frigård nå, det er kruttønnet, så det går bra det. Vi nærmer slutten her, men Hans Christian skriver, spør Reka om det er aktuelt å ta over Molde når Erling blir manager i Coventry. Jeg tror ikke vi skal gå inn på sånne diskusjoner nå. Prinsipielt så er det sånn med trenere da, at du har et yrke at du må innfinne, at du må flytte litt rundt. Både her og der. Så jeg tror ikke vi skal snakke om
fortiden nå vi skal snakke om, at nå det min jobb å gjøre Rosenborg så sterk som overhovedet mulig, og forhåpentligvis er jeg såpass lenge at ja, det ikke sikkert så mange år igjen av min karriere når jeg ferdig her. Siste spørsmålet fra Knut. Husker dere hverandre fra fotballbanen I ungdommen? Har dere spilt mot hverandre? Ja, det tror jeg faktisk ikke. Eller det var Erling kanskje svaret på. Jeg tror nok ikke vi har spilt mot hverandre. Jeg var, spilte mye sammen og mot brorten Kjetil, Sindre. Så Kjetil, du spilte vel mer opp enn din egen årsklasse. Så jeg tror ikke. Ok, vi skal ta og sette en sluttstrek, Kjetil, du skal videre, men bare helt til slutt, den kampen til helga da. Du som har vært I begge leire og kjenner ekstra godt hvordan det her funker, si noe om hva som ligger I potten. Ja, for Molde ligger jo egentlig kun prestige I potten. De har vunnet seriegull, så de jo ikke avhengig av å ta poeng. Så de kan jo, det kan slå begge veier selvfølgelig, men de har jo alltid hatt Rosenborg som erkefiende, og jeg vet ikke hvor mange sølv de har bak Rosenborg, har følt seg som en nummer to I utallige år. Nå har de begynt å yppe seg og komme seg foran I en senere tid, eller senere ti året da. Så det klart at det jo mye prestisje I en sånn kamp for Molde, og tenningsnivået kommer til å være høyt. Men det kan jeg love deg hos på andre siden også. Men viktigheten av kampen nok størst for oss. Hvordan det I Molde-garderoben rett før innmarsj? Ja, vi gleder oss. Det blir noe haus som går inn I garderobeveggen der, og vi tilbake der. Det vi det, altså. Stine tilbake? Ja, Strande har lært dem opp. Ja, Strande der, ja. Så, nei, da, det jo en kjempeartig kamp. Det jo en kamp for omgivelsene til begge lag. Det betyr en del, så jeg tror det kommer til å bli en fyrverkeri av en match. Altså, som en Kjetil inne på her, så de skårer mye på bortebane. Vi skårer mye hjemme, så det kan bli en artig fotballkamp å se på. Hva tror du, Kristoffer, som objektiv ekspert her? Hva jeg tror om kappet? Ja. Nei, altså, det, sånn, det kan slå inn begge veier, det å ikke ha den der siste lille dødsangsten for å tape da, I avgjørende situasjoner. Den kan kanskje bekte til at Rosenborg tar det, men altså, jeg ser for meg det. Men når startet dere å trene, lenge, møttes dere igjen I dag etter søndagen, eller var det I går? Nei, vi har ikke begynt å trene enda. Nei, sant. Men Magnus tar med guttene på en pep-talk og forteller dem at skapet skal settes skikkelig på plass. Altså jeg, som nøytral så vil jeg glede meg voldsomt å se kampen. For at det to gode fotballlag som møtes. Det en, altså, når du ser på Eliteserien, så det flere og flere av de beste lagene møtes gode fotballkamper. I tillegg, når du setter rivaleriet opp på toppen der, så kan det bli en fin ramme rundt kampen og en bra reklame for norsk fotball. Så gleder jeg meg til å se det. Det Markus som har siste peppen I Rosenborg-garderoben? Ja, han har jo alltid en sånn, men det byttes litt på da. Det jo, jeg ikke så sikker på om vi trenger noen pep-talk denne kampen her, så for så vidt, sånn sett. Så vi skal jo med alt styre I forkant her nå, så kommer de jo inn I en litt sånn elektrisk, hatsk stadion som du skal overleve I. Så det trigger oss veldig det. Så jeg gleder meg bare. Men jeg glad for å ha sånne kamper. Det jo det som bringer norsk fotball videre, og så får vi legge rivaliseringen til side, og så får vi slåss ut på banen I 90 minutter, og så får vi være litt spydig med hverandre etterpå, og så vi ferdig med det. Hvem, ja, der du og god, Erling, ikke det? Du har noen ord, velvalgte ord på lager du av og til? Ikke så ofte, det det ikke. Så de velvalgt. Nei, men det bra. Tusen takk så dere for at dere stilt hvertfall. Veldig hyggelig. Lykke til begge to. Altså, Viking, Jerv Viking ville ikke snakke om. Hva sa Viking? Jerv Viking var jo ikke interessert å snakke om. Nei, det forbigår Nei, vi det, I stillhet. Det jo faktisk definitivt de andre enda skala. Det helt korrekt. Så det to dårligste lagene I ligaen som møttes. Ja.
Lykke til skal du i hvert fall ha. Bra at du var med den gangen her også. Og så prøver vi å samles igjen neste uke. Takk for at dere har hørt på, og så høres vi.